77 år gamle Olaug Pettersen er ute på sin daglige tur. Været er vakkert for vinter og været, men ei bitende sno gjør at hun må gå fort for å holde varmen. Hun går alene, og hun har heller ikke møtt noen, for hun er den eneste fastboende i det en gang så levende fiskeværet Meløyvær i Troms. Vi skal til øyriket nord om Harstad, til Bjarkøy kommune, der Meløyvær er den nordligste av de busette øyene. Hva går dagene med til her du er alene? De går med at jeg står nå opp om morgenen når jeg våkner også. Er det noe å lage med frokost og kose meg med den, og så er det noe å sette meg ned med strekkinga mi og sette meg ned med strekkinga mi og høre på radio. At med den er på, så kan det være at man har husarbeid, klesvask og litt sånn som skal ordnes og stelles, og gjerne gå med en tur ut om formiddagen. Det blir ikke lange og kjedelige dager, altså? Nei. Nei, det føler ikke jeg. Men når storstormen skikkelig tar tak og huset rister? Ja, da er det spennende. Da er det bare å sette med meg et kjøkkenvindu eller et vindu og se på det, for man har jo ikke noe man er redd for å skal bli ødelagt. Huset, det er sikkert at hun står avstøytende når det er dårlig vær. Så du er ikke redd? Nei da. Det er ikke. Du, hvis vi går tilbake, så hadde du en mann som var fisker, og som kunne være borte på fiske i månedsvis om gangen, enten det var i nord eller i sør. Og du ble alene i lag med en etter hvert stor ungeflokk, 6 i tallet. Hvordan var det? Det var vel mange ganger lett og trasig, men da var man jo ung, og da tenkte man ikke sånn at man ville jo at han skulle være borte og tjene penger for at vi skulle ha det bra. Og det var jo ikke noe annet for meg å gjøre enn så å passe ungene. Med tida så fikk mannen din helsemessige problemer, og det førte til at han måtte være hjemme og nøye seg med å ta dagsturer ut på Mørsjarken. Og da var det du som måtte være mannskap ombord, selv om det stormet og bles når garna skulle trekkes. Hvordan var det å forlate ungene på stormfulle dager? Jo, jeg skjønner bare ikke at man gjorde det, for en garnlenke kunne jo stå til dagen derpå eller 2 dager, men å forlate ungeflokken for å fare og berge garnene, det er jo helt, når man tenker etter, så er det bare helt utrolig at det gikk med på det. Ja, var du i fare noen tid? Ja, det var et par ganger, så det var bare altså helt forferdelig. Redd var jeg og sint. Så. Og her i stova så satt små unger. Ja. Med åra ble mannen for syk til å kunne arbeide, og for å hjelpe til på familieøkonomien tok Olaug seg arbeid som vaskehjelp på et militært anlegg på naboøya. Og morgen og kveld i sommeralvåret sykla hun de lange kilometerne mellom heim og arbeidsdag. Men med mannen gikk det bare nedover. Du har opplevd mange storstormer i ditt eget indre òg. Ja da, men jeg har nå klart å ridde meg av på beste måte. Det ser sånn ut. Ja. Men tøft har det vært sikkert. Jo da, det har det vært og er stundevis tøff enda. 1. februar 1994 ble du enke. Ja. Hvordan opplevdes det?
Han var såpass puskete og i seg selv at jeg synes at i stilleligheten at det var bra at han fikk lov til å samle inn. 3-4 måneder senere så mistet du den yngste sønnen din, og det var kanskje et langt verre slag fordi det var så naturstridig. Ja, og det var så meningsløst at han skulle... Kan du fortelle hva som skjedde? Jo da, han kom ifra Narvik og med alt sånn, han var ferdig med etter skolen, ingeniørhøyskolen, og kom hjem på søndagskveld og skulle reise opp til Harstad på mandagsmorgen for å hente kajakken sin som han hadde liggende i byen. Og alt var bare velstand. Han gikk bort i sol og bortover veien i sol og flott vær. Og så ut på formiddagen så raste det jo opp til det uværet. Og jeg holdt på å vaske litt klær og kopper ut av det samme. Og fikk bare stoppordre at hvorfor være opptatt med når ikke han kommet, når ikke du hører noe ifra han. Du fikk et varsel om at noe galt var skjedd? Ja. 3 dager etter at Tore la ut med kajakken fra Harstad, ble han funnet død på et skjær utenfor Senja, mange mil lenger nord. Det var helt grusomt. Jeg klarer ikke å fortelle det, for jeg var jo mer borte, bare i gråt og alt. Nei, det var bare grusomt. 4 år deretter mistet hun enda en sønn. Eldar omkom da sjarken hans ble bråten ned i stormnatt i Kvæfjorden. Jeg fikk der også en beskjed i indre meg at gå på kirkegården og tegn lys. Det er noe som er vederfartest. 8 dager senere ble Eldar funnet på havbotten ved hjelp av en miniubåt. Så fikk også han ei grav i det minste. Jeg klamret meg til håp om at jeg skulle klare det. Og selvfølgelig har jeg ikke prøvd å spart meg heller, sånn at jeg har... Og militæret var veldig grei meg imot meg, så jeg hadde støttet hele veien. Hvis du skulle prøve å gi et råd til andre som måtte dele lagene med deg, hvordan skal en komme seg gjennom slike slag? Det er å prøve å holde motet oppe og vette det at har du ikke flere levedager, så har du ikke det. Og den som er igjen, han må bare leve videre. Jeg tror ikke at jeg har hatt noe godt ut av å gå og hengt med hodet og synes synd i meg selv. Og jeg sier at om jeg går hver dag på kirkegården, eller jeg går en gang for vekka på kirkegården, jeg tror at det er like godt å sitte hjemme og tenke på dem og ha kontakt med dem og tro at man treffes en vakker dag. Hun mistet 3 av sine næreste, og har flere tragiske minner fra livet på Meløyvær enn noen annen. Men medan de andre flyttet fra været, ble Olaug Watt som den eneste. Var det disse 3 gravene som fikk deg til å bli? Ja da, det var det, og jeg hadde likt meg og trivdes og hadde heimet mitt og alt. Så jeg så ikke noe mening i å flytte, for jeg har ikke kommet bort ifra savnet etter han i alle fall.
Hun ofte ute, i godt vær som i dårlig. Hun ser på fjell og fjord og alt som rører seg. Ser og sanser og kjenner etter. Og det godt å komme seg ut. Frisk luft og herlig. Og slippe å sitte bare inne i den der stolen til jeg blir så stiv og støl. Nei, nå så svinger jeg meg innover både den ene og den andre plassen. Så har du mye flotte fjell å se på. Ja da, og sky, havet og spennende å se når det er dårlig vær, og spennende når det er blankstille og fin sol, så det er helt nydelig. Er det noe dyreliv av betydning her ute? Ja, det har vært mye, både rype og oteren i fjor, han for jo her omkring hagen min og for med både unger og alt, så det var jo så spennende å stå opp om morgenen og sitte og se på dem, de fine dyrene, at det var helt herlig. Men rype, ikke det en sånn fjellfugl først og fremst? Jo, men han er her på øya også, og slår seg gjerne ned i hagen og pekker mat ut av busken mine, og da har jeg ikke råd til å gå ut, og da sitter jeg heller i vinduet og prater med dem. De er jo så fine at det er bare helt nydelig. Og over vaktar ørna. Livet er en kamp for store og små. Men husa står fraflytte og livløse, overlatne til seg sjølve. På vandringene sine tek Olaug turen også innom et og annet huset. Mange av de som dro ønsker at hun skal se til eiendommene og varsle om noe særlig skulle stå på. Hun er en slags vaktmester i været. Hva blir dette lokalet brukt til? Til dans og fester og begravelser og før i tida så var det jo sånne emissærer som for og reiste og hadde oppbyggelse. Og når for eksempel noen skal gravlegges, så er det du som står i spissen for tilstellinga. Ja. Hvordan orker du som har opplevd så mye vondt og trist av død og smerte å gjøre dette? Det er på en måte godt at man vinner. For hvis jeg skulle bare ha gått og subba og tenkt i det som jeg har vært gjennom, så hadde det blitt så trist og trasig for meg at du har ikke sett noe fremtid å være på øya. Men jeg synes jo det at når jeg kan virke sånn som jeg gjør, og få hjelpes til på min måte, så er det helt herlig. Jeg synes det. Hver 14. dag dreg Olaug på handletur til Bjarkøy, eller like til Harstad. Hun blir hentet med drosje, av en av de 3-4 personene som bor på naboøya, Krøttøya. Einar Veimoen har flyttet tilbake til barndomsøya, og opererer både som drosjesjåfør, postmann, ekspeditør på kaia og turistvert. Han har kjøpt det nedlagte fortet der Olaug arbeidet, og gjort det om til restaurant og overnattingsstad i lag med samboeren sin. Folk som har vært der ute er veldig overrasket over den fine plassen, og jeg får veldig mye positiv tilbakemelding, det gjør jeg på det vi holder på med, så her er faktisk optimisme, man ønsker å få til noe her ute. Ja, hvordan liker du å dra på bytur da? Det liker jeg kjempegodt, fordi at det er så koselig å ha litt forandring på tilværelsen. En og annen dagen i byen, og så hjemme, og så er det noe spennende hva jeg kommer bort til når jeg kommer til byen. Det kan jo være noen som kikker etter meg, vet du. Du vet, nå når man er blitt pensjonert, så kan man jo reise litt billigere til byen enn så før i tida, når man ikke kom seg til byen på månedsvis. Et halvår senere svinger drosja igjen inn på tunet til Olaug. Ha det bra, vi ses senere. Beate,
Eneste dottera busett i Harstad, og sammen med minstejenta si så hun en flittig gjest hos mora på Meløyvær. Ja da, det jo bær fra Leirvåg. Så den skal bli deilig å smake på. Skal du smake litt og få litt av syltetøy fra onkel Kjell? Kan det smake litt? Sånn der. Smak. Var den god? Ja. Moltesesongen over, altså. Ja. Det høst, mens vi skulle jo egentlig komme i Jo, sommer. komme i molteværtida. Men vi var ikke velkomne. Nei, for da var jo jeg og fikk en ischiaskollaps som var så grusom at jeg hadde ikke æren å gå over stuegulvet og kjøkkengulvet. Jeg satt i godstolen min, som var helt forferdelig når jeg skulle på badet. Nei, det var... Jeg fikk jo kollaps, jeg var borte i potetåkeren og skulle sette potet litt grann, og der smalt det bare. Og så vet jeg ikke mer for at det nesten var kommet inn. Hvor ille var det? Det var forferdelig. Jeg ringte til Beate og ba at hun måtte bare komme hjem og gjøre noe med meg for at jeg enten laget en grøfte eller noe, for jeg skulle gladelig hoppe i den. Jeg var så ferdig at det var ikke vatten Du ba dattera di komme hjem og grave grøft, ja? Ja, det gjorde jeg. Og hoppe i grava? Ja. Jeg så ikke noe mening, for det var så helt forferdelig. Nå da? Jo, nå begynner jeg å rette på, men jeg har litt sånn killevenker nei, jeg var jo kiropraktor, og han hjelpte meg voldelig. Men tenk da om det small ikke i potetåkeren, men når hun var på en av sine lange turer og ikke kom seg hjem igjen. Blir det ikke blant litt sånne åtte-samme dager? Stygt vær, båten innstilt? Nei, jeg må si at det lite bekymrer meg. Det klart at det kan være enkelte ting som gjør at man blir mer bekymret. Selvfølgelig hvis det har jo vært noen ganger at telefonen ikke funker og sånne ting. Så kan man jo være litt engstelig, men... Ja, men nå har hun mor mobiltelefon. Ja da, vi fikk... Innen rekkevidde. Ja, vi fikk skaffet det. Men på en måte så er jeg glad for at hun har... At hun er her. Jo, men taklet det bra, det en ting, men at du har vært her ute og ikke på en måte rømt bort ifra det som var fælt. Men forhåpentligvis så var det vel trøst å finne i det å være her hjemme på Meløyvær og kunne gå på kirkegården og stelle og i det hele tatt ikke rømme bort ifra det. I sommerhalvåret det også andre som søker til været. Disse to blant de flittigste. Mannen til høyre, Einar Eilertsen, født og oppvoksen på Meløyvær, og han bor her mye av sommeren sammen med vennen Arild Skau. I et annet hus holder ekteparet Lull og Hans Solberg til. De bosette i Harstad, men så fort de har høve, dreg de ut til Meløyvær, der Hans trødde barneskolene sine. Når disse to para ferierer på Meløyvær, så deler de mye av tida si med Olaug. En dag inviterte Einar Veimoen alle på tur, enda lenger ut i havet, til de ytste skjæra som det noen gang har bodd folk på i Bjarkøy. Og så det framme på Steinavær. Her har folk ufattelig nok funnet på å slå seg ned. Tufter og murer forteller sitt tydelige språk. På slutten av 1800-tallet skal fram imot 130 mennesker ha levd her mellom knattene. Og i fiskesesongen var folketallet dobla. Her var det skole, her var det fiskemottak, fisketilverking og handel. Men livet på båra var farefullt, og mer enn en gang gikk det gale. Like fullt holdt de fast ved de gledene som livet kunne gi. Ute på den odden der stod det et egnarhus.
Og det sies det at en gang i løpet av sommeren så rydda de også ordnet til et sånt festlokale og hadde trekkspill og dans der. Og da rodde kvinnfolkene fra Senja, fra Røsand på Senja, over hele fjorden for å treffe mannfolkene på fest der. Ole, var det den tida det var tak i kvinnfolk? Og der har vi vel våre tak i kvinnfolkene, sier det. Nei. Det er tak i kvinnfolkene i dag. Men altså, fraflyttinga skjedde for nokså nøyaktig 100 år tilbake, og bare tuftene står igjen. Hvis vi tenker oss 100 år fram i tid, er det da fare for at det ser omtrent slik ut på Meløyberg? Vi vet jo i hvert fall at vår generasjon, våre barn og barnebarn, de blir mer eller mindre oppflasket med å være her på sommeren. Og de vil ta vare på, men hva som skjer etter den tid, det er jo ikke godt å si. Altså, den tanken der har slått meg mange ganger. Men jeg tror faktisk det at vi er inne i et kanskje lite vendepunkt nå, hvor at plassen har fått mer verdi. Altså folk ser verdien i den plassen. Etter turer og utflukter et den samansveisa gjengen gjerne middag i lag. Snart hos den ene, snart hos den andre. Denne kvelden går veien til Olaug, som har invitert på betasuppe. Og et par andre menn som også er i været disse dagene, er selvskrevne gjester. Så fall er det en hjemmelaget stemning. Ja. Var ikke det en flott tur vi hadde i dag til Steinar? Det var helt utrolig. Og det regnet og skittvær i går, altså. Nesten hver dag og hver kveld er de i lag. Han har sagt pass. Pass, og ja. Nei, jeg sier 10. Pass. Som regel blir kortstokken hentet fram. Konkurranseinstinktet er nesten like sterkt som vennskapen. Men vi spiller til siste nikk. Lidenskapelige kortspillere, hele gjengen. Ja, det er morsomt tidsfordriv. Ellers da, hvordan arter dette samholdet seg? Nei, hvis vi ikke ser hverandre, så ringer vi og styrer og står der. Passer på at alle Hiver meg på sykkelen og fær og kik og gløtter om at... Det er fremdeles slik på Meløyberg at naboene kan gå til hverandre uten å ha et ærend, eller bli bedt. Ja da. Ja. Det er vel kanskje noe iboende. Og så er det vel ikke flere enn at det trenger å ta vare på hverandre, kanskje? Nei, det er nettopp det også. Så vi må være gjerrige på hverandre, for å si det sånn. Men Olaug er den eneste som bor her året rundt. Ja. Du er født og oppvoksen her, pensjonert, kan komme tilbake hvis du vil. Ja. Og Lull er gift med en som kommer fra, som også er blitt pensjonist. Er det ikke på tide å ta det store spranget og flytte tilbake for godt? Jo, det har jeg. Altså, jeg vil jo flytte hit. Vil du det? Ja. Så det er mannen det står på? Ja. Skal du bare si, for han elsker å synge. Ja. Og her er jo ikke noe sangkor. Nei, men kjære deg, Olaug, han kan jo vel være med i sangkor i Harstad for det man bor her. Jo da, det kan han vel, men... Det går det båt. Ja, men du vet at hvis det er dårlig vær og så må Ja, så har han ligge over slektning han kan ta inn til å ligge over. Ja, men du skal Nei, det er ikke noe unnskyldning. Nei, men du skal være glad til at han vil være i Harstad. Så nå når det blir vinter, så kan jeg og du svette på kjærestebesøk til oss, så kan vi gå på Kulturhuset, så kan vi være med på. Nå må ikke du sitte og forsvare at han ikke vil flytte tilbake, når hun vil det. Du, hva er det som gjør at du ikke får han med deg da? Nei, han finner ikke... Han liker jo å være... Han er jo veldig kulturell, ikke sant? Være med i kor, og være med på konserter, og være med der det skjer litt. Det skjer jo veldig lite her. Men jeg synes jo det er godt at det skjer så lite her. Det er veldig trivelig her. Det er fredsommelig, det er stille. Jeg er ikke noe for bylivet som det har å by på.
Det er ferdig med for lenge siden. Men på tross av det så bor du i Oslo. Ja, det er merkelig. Det er helt merkelig. Hva syns du om Olaug da? Jeg synes at hun er kjempeheldig som får bo på Meløy, og at hun er så glad i Meløy på tross av at hun ikke er født her. Hun er jo innflytter, men hun elsker Meløy. Og det er en stor ting. For en Det er som det er så veldig herligste glad i. stedet på jord. Men dagene og kveldene i lag med gode venner er i mindretall. Stordelen av tida er hun alene. Men hun ses ikke ned og sturer for det. Hun må ut og sanse og oppleve, anten sola stråler, eller regnet siler og vinden tek tak. Og alltid har hun sitt lyse og lette sinn med på færa. Olaug og Mollas friarbenk. Ja. Er du i så desperat nød at du er nødt til å ha din egen friarbenk? Nei da, det er andre som har satt opp denne benken for at de skulle hjelpe meg. De trodde ikke at jeg klarte å fiske på egen hånd. Det gjorde ikke det, nei. Nei. Hva noe Molla er da? Molla, det er gammel dame inne i gården, Krøttigården. Så er jeg 6-7-80 år. Og som også er i beit for en mann. Ja. Vi konkurrerer, vet du. Men altså, nå skal ikke vi overdrive, men åra begynner jo å bli mange etter hvert, og det går fortere og fortere. Jo da, men jeg blir jo bare gamlere og gamlere, og nei da, jeg synes det er så greit å være alene, slippe å ha noe. Hvis jeg fikk noe tak i en fin herremann, så kanskje han ble syk, og så nei, det har jeg ikke villet. Men alene i et fiskevær i alderdommen, Ja, hvordan ser du på fremtiden? kjempemessig. Jeg håper at jeg får ha den helsa som jeg har hatt, og at jeg klarer å være klar i hodet. Stå opp og lage meg mat og sånn der. Men med årene så blir man jo vel mer og mer tøvåt. Det regner jeg med. Hvor lenge akter du å bli værende? Så lenge så jeg har mot og tror jeg det skal gå bra.